Kjøper blomster og sånt. Nei, nå skal det dras. Nå skal det bli noe. I meg så kommer jeg lykke på deg. Du skal det? Ja, men jeg kommer. Hva gjør du? Jeg kommer i rykket. Se hva de jævlig kommer med Stine. Nei! Jeg trodde jeg skulle få Q på stormskill. Åh, oh, jeg bare står og står in-game for å ikke få Q. Kuk. Det var det du sa. Nei, jeg gikk ikke å si det engang. Har du på den? Har du på stream? Ja. Hæ? Ja. Hadde du på den? Kan du linke den? Streamen din og vise deg? Ja, jeg vil se. Og der har du Kelly og bytte. Når du kunne lage de der istonene dine, som at du en smurf eller noe. Jeg? Nei, Kelvin, og så begynner du, og så kommer jeg opp. Ja, men jeg begynte å le av Kelvin. Ja, men det hørtes ut som at du gjorde på le for kødd, ikke sant? Det gjorde jeg. Ja, og så begynte han med det, og så begynte... Jeg gjorde jo på med en gang, og så begynte jeg. Jeg gjorde på, og så begynte jeg, ikke sant? Jeg først så bare tullet jeg, og så...